Visste du at 24 millioner barn i verden ikke får skolegang på grunn av krig og konflikt? Gjennom å støtte årets TV-aksjon så gir du håp til barn som lever i områder der krigen raser. Utdanningsforbundet Sør-Trøndelag gir 1 krone per medlem. Vi oppfordrer alle andre fylkeslag til å gjøre det samme, og alle våre lokallag til å støtte årets TV-aksjon. Still gjerne også opp som bøssebærer når TV-aksjonen kommer 22. oktober.